Da er det sånn at jeg sitter her med Rikard Sjalander fra Sverige. Jeg har kjent Rikard i over 10 år, og vi har blitt veldig gode venner. Rikard står på med Nådens Evangelium i Sverige, og har nå vært på besøk hos meg og i menigheten. Vi hadde en fantastisk kveld i går med gode gamle P. Søtorp. Det var fantastisk. 140 mennesker fant veien opp til det grisgrendte strøkene her oppe på Åsgreina, så det var en fantastisk kveld. Og du, Rikard, du har vært med på den kvelden. Hvordan var det? Ja, det var fantastisk, som du sier. Det var i forhold til lovsang, så det var et seminar der også, og så var det noe av det beste jeg har hørt, og sen ble det så fantastisk kveld, altså med Guds herlighet var der. Så bra. Og jeg tror alle vittner om at Guds kraft var der, og det var glede, det var frihet og det var det. Ja, sånn som det skal være. Det var nydelig. Ja. Men du er her for å, du skal ha 4 programmer nå, ja, om hvordan utruste de troende. Ja. Kan du si litt kort om hva kan folk forvente seg? Mm. Det er även for meg et ganske nytt tema. Jeg så det, jeg vet ikke om det var 6 eller 5 måneder siden, noe sånt. Da jeg begynte å plutselig oppdage nå i skriftsted som jeg hadde selvsagt lest før, men ikke sett dette. Mm. Og så kom det til liv noe nytt. Mm. Og det er alltid spennende det skjer. Og jeg vet at det finnes enda mer å se i forhold til dette, eftersom det er ganske nytt. Så det er spennende. Jeg tycker själv att det är som att gräva guld. Ja. Ja, för du ringte mig för en tid tillbaka och så delte du någon av de verserna till mig. Ja. Og det var nettopp som du sier, det er som å greve gull, altså du viser noe av toppen av gullfjellet, og så er det litt opp til den enkelte å grave videre, for Guds ord er levende. Ja. Og sånn har det litt forholdet vi har hatt i disse 10 årene, så har jeg delt noe med deg, og så har du gravd videre og kommet med enda mer, og motsatt, og det er en fin dynamikk. Ja, det er spennende. Men du har ikke vært frelst hele livet. Fortell kort. Ja, jeg vokste opp i Stockholm i Sverige, i en ikke-kristen familie. Kom til tro midt i livet, 33 år gammel. Og sen dess har jeg vært veldig nidkjær på å fordype min tro i skriften og studere Guds ord og sånne ting. Det ligger meg veldig varmt om hjertet. Og ja, jeg vet ikke mer hva jeg skal si om. Nei, vi hadde jo et nådeseminar i Örebro i fjor. Stemmer det. Hvordan var det? Hvordan ble det tatt imot i Sverige? De som kom tok imot det veldig bra, og de fleste i hvert fall. Og det skjedde jo ting. Jeg har fått høre mye vitnesbyrd i etterkant, som jeg ikke visste om. Vi stod jo der og snakket til folket, men så agerte Gud også, bak kulissene, om man sier sånn. For eksempel så var det en dame som kom inn og så kraft overalt i rommet, lys, energi, sa hun, og forstod på en gang at det måtte være Gud. Hun har aldri gått på kristne møter før, det er første møte hun turte å gå på. Og så ser hun den kraften og forstår, det er Gud, og kommer til tro. Så Gud frelser folk, vi bad ikke noen frelsningsbønn eller noe sånt, men hun ble frelst. Jeg møter henne fortsatt, hun er frelst nå, så det er fantastisk. Wow. Men er det litt sånn om i Norge opplever du også det at det er en litt sånn frykt for denne typen forkynnelsen, den der med hvis du tar bort loven, hva skal man da justere sitt liv etter? Hvordan skal man da leve i livet nå? Det finnes en redsel og en og et återkommande typ av spørsmål som er, ja, men om vi bare har nåden, da kan jo folk gjøre hva de vil og så videre. Det återkommer den typen av spørsmål og tankegang, og jeg forstår det. Det er ikke så merkelig, for man tenker at loven skal hjelpe oss å leve rett, og tar man bort loven så kan jo folk gjøre hva de vil. Men da har man misforstått hva Guds ord sier om loven, og Guds ord sier at det er loven som bringer frem synd. Det er ikke den som hjelper oss å leve uten synd, det er den som bringer frem synd. Ikke sant? Så det er helt motsatt mot hva vi tenker, og derfor så er det en hjelp å fjerne loven. Ja. Og leve under loven, for da mister synden sin kraft. Ja. Det er poenget. Og det opplever jo folk over hele verden, som får smake på den frukten. Ja. Og i og med at vi nå har fått en ny lov i vårt indre som heter kjærligheten. Yes. Og Guds kjærlighet gjør ikke noe usømmelig. Guds kjærlighet tror alt, håper alt, utholder alt. Så er jo det en indre lov i forhold til loven som er en ytre lov. Ja. Så det må folk få tak i. Ja. Ja.
Det fantastisk liv. Ja, det det. Gud god. Gud god. Det kan glede dere til disse fire timene med Richard Salander. Bare sett deg ned og kos deg. Lykke til.